Du, i dag er testløp. Det er nærmer seg jo sesongstart. Så vi må jo teste formen, og i år så er det litt spesielt i og med at vi er vant til å gå 15 km i verdenscup, og vi har gått mye 15 km i sommer på rulleskiren. Men i år så er 95% av alle individuelle starter i verdenscup endret fra 15 til 10. Ikke at det er arbeidskrav for det er så fryktelig mye annerledes, men det er greit å få en det er greit å drite seg her. Nå kommer sola og alle er bare happy. Går ti. Det er jo det som er på å stå på programmet til vinter nå. Det er det nye. Når det er en måned til sesongstart, så er jeg på tide å begynne å øve. 3 ganger 3,3. Da har min hoderegning konkludert med at da begynner vi å nærme oss. Hvem er favoritt? Det er et godt spørsmål. Hadde det vært skate, så hadde jeg hatt en klar favoritt, men her er det klassisk. Det her er fryktelig åpen. Martin tror jeg mange setter pengene på. Så velger jeg å gå for, jeg går for oddsen. Litt høyere odds på Harald, og da setter jeg pengene der i stedet for i bakken. Hvor fin er bilen her? Nå skal jeg ha tidenes rundingsbøye, Hans Christian. Da har du, det her er rundingsbøya. Problemet er at Simen kommer til å stoppe og spise. Simen stopper og spiser, men det er bare en til hver. Det er så enkelt det er. Stein står oppe i bakken der og sekunderer, men han filmer ikke noe. Sånn at får vi bakken der, og vi får midtstuen, da har du to diagonalbakker. Staking får du her og oppå der. Men da, hvor har du høyest fart? Jeg tenker at hvis jeg tenker alle på utgang, så tar jeg diagonal, så ja. Kan jeg ta sitt gjeld, og så kan jeg prøve å få tatt det på staking, for eksempel, bare ut fra starten her lenge. Da. Ja. Det burde jeg klare. Ja. De går jo tre runder av. Jeg tok 5, bra. Jeg håper jeg er god form, men at det er enda litt bedre når vi står her med ski på beina. Ja, det er om å gjøre, selvfølgelig er det om å gjøre å gå fort. Det er om å gjøre å vinne. Så, det er ikke så lenge igjen, så jeg tror ikke det er noe ulempe på å vise litt form i dag. Noe alvor? Nei. Jeg legger ikke noe vekt på resultatet her. Selvfølgelig for utøverne er moro å kjenne at ting funker, men rulleski er noe rulleski, og ski er ski. Så, men distansen er den samme. Tida de bruker er sånn cirka den samme. Så det blir spennende. Jeg har sovet dårlig i hvert fall. Jeg sa det i går at det er i dag. Jeg er nesten for at folk driter seg litt i dag. Enten åpner for rolig eller åpner for fort eller løser ting feil. Fordi at da vet du litt hvor skoen trykker, og da er det kanskje lettere å ha fokus på det. Det blir i hvert fall fint å få en skikkelig utblåsning på en litt kortere distanse enn det jeg vant til. Og så tror jeg det blir ganske tett, men det er jo en tøff løype, så O2-dyr som Håst og Simen går nok fort. Det er et godt spørsmål, jeg håper å være oppi der. Jeg kan ikke drive og trene den gjengen her hvis jeg ikke skal være oppi der selv. Det er en måned til sesongstart, så det er greit å være veldig greit å være litt påskudd. Å være 2 minutter bak i dag, det blir jo litt krise. Men er man rundt de andre, så får det være greit. Er det der kanskje, eller? Nei, her. Det er på asfaltkanten. Der ble det, så perfekt. 15. 5. 4. 3. 2. 1. Kjør! 30 sekunder. 15. Ja! Harald er 8 foran Emil oppå toppen her.
så er det 8 bak Harald som leder, og da er det likt med Martin. Kom igjen, Harald. Du er 1 bak Martin som leder på toppen. Leder med 1 sekund foran Harald når alle har passert. De er 5 sekunder på Harald her. Ja. Spørte om de går akkurat som de skulle. Det er vanskelig å svare på, for jeg vet ikke hvordan de skulle gå. Men det, de puster og passer i hvert fall. Og tar i. Siste runden skiller. Det tror jeg. Nei, Simen. På vei ned var du 7 bak til. Nei, bra var ikke det, men det var noe fint å gå til sløp. Det var nok ganske balansert, bare skal se ut en maksdag. Vanskelig å si, men jeg stod løpet greit, tror jeg. Fikk sjokk i starten, ja. Det var hardt. Det gikk jo den tøffeste delen av løpet, så det ble ganske lang konkurransetid, selv om vi skulle gå 10-11 kilometer. Så det var en tøff test. Jeg tror det var ok, ja. Så jeg er spent på resultatlista, men jeg tror det er jevnt. Stipper Nyenge gikk fort. Så tror jeg er tett bak der. Martin foran Harald. Håse, Emil, Simen. Martin, sist du gikk i Kollen, da var det 5 mil. Da vant du. Og det gjorde du i dag også. Hvordan var dette? Det var bra. Gode minner herfra. Jeg tror det var en gjeng som var litt spent til frokost. Og det kjente jeg spesielt på at jeg har lyst til å bruke det testløpet her til å trene på det som vi møter i vinter. Det føles ut som skikkelig uansett, på en måte. Vi er så enkle at hvis vi får den distansen, så bør vi bare prøve å disponere etter det. Så om det hadde vært en runde eller 3 runder i 3,3 i dag, så tar vi det vi kan uansett. Da kanskje det kommer til å stå mellom de to, som er nummer 1 og 2. Det er jo jevnt. Det er veldig, veldig jevnt. Det blir jo litt avstander, spesielt på siste runden. Simen har legget et par pigger der også. Så det er klart, da blir det litt avstander, men det er jo jevnere enn en 15 kilometer ofte. Da. Ja, det var bare knakk skalla litt av piggen. Det skjer av og til. Altså, når man begynner å bli sliten i stakingen, da, og så får man klipptak, så blir det ekstra tungt. Men jeg tenkte det her økten i dag, det går 10 meter sånn her. Det var en fart som ikke, jeg merket jeg ikke gått så mye enda, så det var litt sånn sjokk. I dag så er Harald Martin sterkest, og så får vi andre prøve å ta inn til neste gang. Stort tro på sesongen også. Det her er rulleski, og vi skal på ski. Vi er nok mer homogen som gruppe på ski enn det vi er på rulleski. Det er jækla god trening. Og jækla moro for meg, som kan stå på siden og slippe og pust. Jeg er egentlig godværstrener, så jeg tar selvkritikk på at jeg har lagt økta til regnværsdagen. Det skal egentlig ikke skje. Så jeg regner med evalueringen til våren blir tøff på det punktet der.